Velkommen. Vi skal i denne filmen utvide canvas-eksempelet vårt, og vi skal nå se hvordan vi kan tegne et søylediagram. På skjermen ser dere et canvas. Det er avgrenset av den blå rammen, og så er jeg tegnet et rektangel på denne canvasen. Og da husker vi kanskje at hvis vi hadde origo oppe til venstre i canvasen her, og skulle vi orientere oss på canvasen, så var det slik at x-verdiene var bortover, og økende y-verdier var nedover. Så det betyr at høyden på den rektangelen, selv om den er 100, så peker den nedover. Når vi nå skal lage søylediagram, som begynner her nede i bunnen av canvasen, med søyler da, som stikker oppover, så må vi ta hensyn til det. Så hvordan gjør vi så det? Jo, hvis vi skal få denne røde søylen vår til å starte på bunnen, ja, så husker vi at canvasen vår hadde en bredde på 400 og en høyde på 300. Og da lar vi den starte på en y-verdi som er 300. Men siden høyden er 100, så vil den da vokse videre nedover. Vi vil at den skal vokse oppover, og det gjør vi rett og slett ved å sette et minustegn foran. Så slår vi en parentes rundt for å være helt sikker. Da vil søylen begynne å bli tegnet på en y-verdi som er 300, altså helt nederst på canvasen. Og så vil høyden ikke være 100 pikseler til nedover, men den vil være minus 100, altså den vil vokse oppover. Vi lagrer. Så kan vi se hvordan dette blir seende ut. Laster siden på nytt og tegner. Og da ser vi at den starter nede, så går den opp. Hvis vi nå skal lage oss et søylediagram, så er jo det en... ønsker man ofte å vise flere tall. Så da lager jeg meg en variabel som jeg kaller for en tallrekke. Slik. Og det er en variabel som er en liste, da, en array. Og så legger jeg inn noen tall der. 100, 180, 20, 90, 240. Jeg kan bare fylle på 165, 280, 200, 230. Og så videre. Man kan bare fylle på med så mange tall man vil. Og det som er at da kan vi bruke denne lista her til å skrive ut et tall. Så hvis vi ønsker å skrive ut for eksempel ja, det tallet her sånn, så teller vi da 0, 1, 2, 3. Og så skriver vi navn på variabelen. Da skriver vi tallrekke. Og så må vi skrive en firkantparentes. Og så putter vi inn indeksnummeret, som er 3. Da henter vi ut den tredje verdien. Så kan vi se om det fungerer. Jeg lagrer, og så laster jeg en side på nytt. Og da ser vi fikk en høyde her. Nå er det litt vanskelig å anslå hvor høyt den var, men vi fikk i hvert fall tegnet nå. Vi kan prøve en verdi som er veldig stor. Det er 280 da. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den sjette indeks 6, det er 280, så hvis vi putter den der, så bør vi få en søyle som er en god del høyere. Så kan vi jo sjekke om det stemmer, og det ser vi. Den ble veldig høy. Så da har vi testet at vi greier å hente ut noen verdier fra tallet her. Men så er det jo veldig tungvint da, å måtte kopiere denne linja så mange ganger som man ønsker å skrive tall, så her kan vi godt bruke en løkke for å tegne dette søylediagrammet. Så lager jeg en forløkke med tellevariabelen i, som starter på 0. Og så lenge i er mindre enn, og nå skal vi gjøre noe smart, for nå skal vi bare se på lengden til den tallrekka her, og da kan vi bruke tallrekke sin lengde. Tallrekke.length, da vil den hente ut antall elementer i denne tallrekka, og rekka forløkka vil gå så mange ganger som det er elementer her. Vi får tegne ut hele søylediagrammet.
Det siste vi må ha med er inkrementeringa, altså at vi skal øke i med 1 for hver gang vi løper gjennom løkka. Så tar vi med noen parenteser her, og et innrykk, slik at det blir lett lesbart. Og da ser vi nå at vi kan bruke denne tellevariabelen på en litt sånn smart måte. Det første vi må tenke på, det er jo at vi må flytte eksposisjonen, altså vi må flytte der hvor vi tegner søyla bortover hele tiden når vi får en ny søyle. Så da kan vi jo ta, og vi ser at en søyle er 10 brei, da kan vi flytte vårt 15 bort da, på hver gang. Da skriver vi i ganget med 15. Så når i er 0, så vil den begynne innerst helt til venstre, og når i er 1, så vil den begynne med på x lik 15, og når i er 2, så vil den begynne på x lik 30, og så videre. Og startpunktet kan jo bare stå på 300, for alle søylene skal starte nederst i bunnen, og bredden på hver søyle, den kan godt være 10. Men det tallet vi skal, høyden på søylen, det må vi hente fra rekka her, så den kaller vi da bare for i. For da vi første gang løkka går gjennom, så er jo i lik 0, og så blir i lik 1, og da ser vi at den henter inn et nytt tall for hver gang man går gjennom løkka. Dette er en enkel måte å lage et søylediagram på, og da ser vi at det her fungerer ganske fint. Det som er ekstra bra her er at den er veldig, veldig fleksibel, så jeg kan godt kan bare kopiere, så går det litt raskere. Jeg kan godt legge på mange flere tall, men det gjør ingenting, fordi koden skjønner det at da må den bare tegne løkka videre. Så dette er en fleksibel og fin måte å lage et søylediagram på, ved hjelp av en løkke, og egentlig rett og slett kun litt smart bruk av denne tegnekommandoen.